Ja, ikke spesielt verken lettskremt eller overtroisk av meg, men det er ikke noe godt tegn når, ting blir ødelagt. Så, ja, dette bordet her, for eksempel, det er et arvestykke, så du kan tenke deg selv at jeg fikk litt grann en nøya når jeg så at det ene beinet her, det var helt løst. Det er et arvestykke som jeg har fått av en kompis av meg. Han, ja, han er der nå. Men da... Ja, det kunne være fristende å bruke lim, da. Men hvis du har vært litt på kjøret og prøver å streite deg opp, så skjønner du jo... Det er dumt å få tilbakefall, liksom, bare på grunn av et bord, da. Jeg får tid til en gammel venn av meg fra 1. mai 1979. Skal vi se. Bare kline meg til, da. Sånn. Yes. Jeg er litt grann en spooky, for nå ligner han på han der kompisen min. Men det fikser vi med litt korrekturlakk. Sånn. Sånn. Så er bordet klart til å brukes.